Hei, jeg heter Magnus Nord, og jeg har 15 års erfaring med å lage undervisningsvideoer. Forut for det har jeg 10 års erfaring med både radio- og TV-produksjon, både foran og bak mikrofon og kamera. I denne filmen skal jeg gi deg noen tips til hvordan du kan unngå post-production. Jeg mener at vårt motto, det må være godt nok. I undervisningssammenheng så skal ikke nødvendigvis vi ha den samme kvaliteten som vi har i en TV-sending. Så hva er godt nok i forhold til å produsere det produktet du ønsker å lage? Et godt tips er fra Jonathan Bergman der han sier «Skal det være perfekt eller skal det være ferdig på onsdag?» Det er dessverre sånn at ofte så har vi ikke alltid de rammefaktorene som skal til for å få tipp-topp videokvalitet. Likevel så vil jeg si at vi bør bestreve oss i best mulig grad på å komme dit. For god kvalitet, det kommuniserer selvfølgelig best. Og det er ikke noe å stikke under en stol at skal du ha høy kvalitet, så må det inn en viss grad av post-production. Men jeg har to spesifikke tips til hvordan du kan unngå å måtte bruke for mye tid, eller tid i det hele tatt, på post-production. Og det første, det er god planlegging. Det med at du tar og lager deg et skript i forhold til hva som skal skje i bildet, hva du skal si, er veldig lurt. Her kan det være sånn at det kan være greit å bruke en teleporter, for eksempel, en sånn device som du kan titte gjennom for å se teksten. For jeg mener at det er lurt å titte rett i kamera for å kommunisere med mottageren. Personlig så må jeg innrømme at jeg ikke har vært så god på dette med planlegging. Jeg har ikke skrevet i veldig stor grad noe planleggingsskript på forhånd, men det jeg har gjort er at jeg har skrevet en lapp, sånn som du ser på skjermen nå, som jeg har lagt og klistret så nærme kamera som overhovedet mulig, og så har jeg tenkt meg godt igjennom om hva jeg skal si før jeg har startet innspillingen. Merket du at det var et lite klipp her? Det var i tilfelle ikke meningen min. Fordi det andre tipset mitt, det er å bruke pauseknappen eller å klippe vekk det som ikke skal være med. Mitt tips nummer to, det er å skrive ned den siste setningen som du sa. Og på den måten så kan du enten stoppe opptaket, eller du kan la det gå videre og eventuelt klippe ut bare det som er mellom disse to punktene. Med å skrive ned den siste setningen du sa, så får du forhåpentligvis en flow i kommunikasjonen i videoen din, der brukeren ikke nødvendigvis merker at det har vært en pause. Når jeg holdt på med TV-produksjon, så var jump cut det absolutt verste man kunne gjøre. Dette her er for eksempel et jump cut. På det første bildet var hånden min oppe i lufta, og på det neste så var det klippet bort, og så var armen min nede igjen. Så det jeg jobbet med veldig mye tidligere, det var å prøve å unngå jump cuts. Men så var jeg på et fantastisk foredrag med Barbara Oakley, som har laget verdens mest populære MOOC Learning How to Learn. Og det Barbara sa, det var at hvis du likevel har et kutt, så utnytt det da vel. Så hvis du kommer og må ta et kutt, så valgte jeg nå å flytte meg fra den ene siden til den andre siden, og da på en måte skjerpes oppmerksomheten din på nytt igjen. I stedet for at jeg prøver å stå på akkurat samme sted, og holde meg akkurat samme vinkelen, og munnen er åpen eller munnen er lukket, så velger jeg i stedet å ta et jump cut. Et hardt kutt som er fra et segment til et annet. Og når man legger inn slike jump cuts, så kan det jo nesten se planlagt ut i forhold til hva som man skulle tro var planleggende på forhånd. Jeg må fortelle litt om mine egne erfaringer. Den første delen av 15-årsperioden jeg lagde undervisningsvideoer, så gjorde jeg nesten ingen klipp. Jeg brukte mye pauseknappen og prøvde å ta og tenke direktesending. One take. Og det tror jeg var veldig bra, for det er veldig enkelt å komme inn i retake-modus, at man aldri blir fornøyd, og det tar fantastisk lang tid og mye ressurser hvis man hele tiden skal starte opptaket på nytt igjen. Derfor er det, om man tenker seg tilbake til hvor er det mulig å ta et klipp, og så spille inn på nytt igjen. Og jeg bruker ofte denne her, at jeg klipper både for å se det fysisk i bildet og med lyd hvis jeg gjør dette.
Og her ble det nok et klipp som du forhåpentligvis ikke merket. For i den siste delen av denne 50-årsperioden så må jeg innrømme at jeg har blitt mer og mer perfeksjonist. Og bruker mer og mer tid i post-production, både på å legge på elementer på skjermen, men også det å klippe og gjøre det perfekt. Jeg tror det veldig lurt å starte karrieren sin med å prøve å tenke direkte sending, og at det på en måte ikke lov å gjøre så mye post-production. Så kan du eventuelt senere gå over til å bli mer kritisk i forhold til deg selv. Men jeg tror på en måte du din største kritiker selv, så hvis du klarer å senke nivået til godt nok i forhold til deg selv, så jeg ganske sikker på at også tilhøreren din tenker det samme.